som skal gjøre et stort hopp. For nordmenn fikser på kroppen som aldri før. Ja, mest populært i fjor var brystforstørrelse for kvinner som har ammet. Og stadig flere vil også fikse på nesen. Start me up. Start me up, andre slag. På flytida vokalist I rockebandet Glimmer Twins, men nå det jobben hans vi skal snakke om. Han vet mye om oss kvinner, og hva vi villige til å betale for. Brystforstørrelse det største inngrepet, men det en myte at det unge jenter som vil ha veldig store pupper og så videre. Altså silikonpupper har liksom en sånn, ja, det et spennende ord. Men faktum at dette gjelder spesielt kvinner som ferdig med graviditet, kanskje ammet et barn eller to eller tre, og vil ha tilbake den gamle kroppen sin. Han leder 10 klinikker som driver med kosmetisk kirurgi, og hos dem var altså brystforstørrelse det mest populære I fjor. Men innad I bandet det delte meninger. Kunne du betalt? Ja, det kunne jeg gjort. Du, da skjønner du at kvinner fikser på brystene sine etter å ha amma? Nei, egentlig ikke. Jeg tenker det at det vil alltid være sånn at man vil betale seg fra å bli eldre. Men jeg synes at dette et dårlig signal, ikke minst til unge. Jeg jobber med ungdommer til daglig, og ønsker å skåde dem fra en verden hvor du kan kjøpe deg til lykke gjennom å endre på kroppen som du har fått. Men det som øker mest etterspørselen etter neseoperasjoner. Etterspørselen kommer ofte fra andre, tredje generasjons innvandrere, som oppfatter vel at skjønnhetsidealet noe mer likt det vestlige da, enn deres egen etnisitet. Jeg synes det synd at man må gjøres vestlig, at man ønsker det. At ikke de kan beholde sin kultur I dette. Det synes jeg synd. Men jeg respekterer selvfølgelig de valgene man gjør, men...